Cecilie Andreasen, gratulerer med serien. Ja, tusen takk. Det endte med 3-2. Hvordan vil du oppsummere kampen? Det var en kamp som jeg føler vi egentlig hadde mye av kontrollen av, og vi spilte egentlig ganske mye bra spill, og gjorde det vi bruker å øve på treningen, og artig at vi klarer å score 3 mål. Vi har ikke scoret så mye i oppkjøringen, så det er gøy at vi får 3 mål. Og så en helt fantastisk start på sesongen, på sesongstart og ny bane, og alt er egentlig bare perfekt å vinne. Det er jo en ny klubb for deg. Du debuterer offisielt i dag for Trondheimsøren. Hvordan er det å komme til Trondheim og Trondheimsøren? Jo, jeg har blitt kjempegodt tatt imot, og fin by, og veldig snille jente, og veldig bra samhold. Virker sånn rundt området med arenaen, og alle som stiller opp på dugnad frivillig, og sånn, så virker som en veldig bra klubb å komme til, og trives så langt. Hvis du sammenligner med Metjadal, hvor du kommer fra da, hva du vil si da? Ja, det er mye av det sterke samholdet og litt sånn familiefølelse når det er så mange som hjelper til rundt laget. Ja, jeg vet ikke. Det blir godt tatt imot, og det er godt samhold. Så. Men sånn fotballmessig på banen, hvis du sammenligner de to klubbene? Nei, det er jo litt samme spillestil, spiller 4-3-3, og da har vi nå i Mechila vært ganske mye i bunnstriden. I det siste så har det vært litt mer krampetak der enn hva vi forhåpentligvis får her. Og kan slippe ned skuldrene og spille litt bedre fotball. Dere får en kjempegod start med 2 mål de første 7-8 minutterne, og du setter 1-0-skåringen. Det er kjempemorsomt. Ja, det var kjempegøy å se den gå i mål egentlig. Eller jeg så den ikke gå i mål, men hører at den gikk i mål. Ja, for du gjør et byks akkurat når du har skutt. Kan du fortelle om situasjonen? Jeg husker egentlig ikke helt hva som skjedde i forkant, annet enn at når jeg fikk ballen så ville jeg ikke skyte med høyre, og det var ikke lege for det, så fikk han over på venstrefoten, og så var det egentlig bare å skyte, og så mistet han litt balansen, så datt han ned der, men det var godt å høre at den gikk i mål. Du har bare 1 fot da, eller hvorfor vil du ikke skyte ballen i foten? Nei, jeg er jo best med venstre da, men ja, så er det derfor. Hvorfor velger du å komme til Trondheim og Trondheimsøren egentlig? Nei, det er en kombinasjon av at jeg hadde lyst på litt nye utfordringer og litt nye opplevelser med fotball og ikke være i bunnstrid gang på gang og utvikle meg selv som fotballspiller og person, og så kommer jeg etter hvert å studere her og planer om, og ja, egentlig hele pakken. Sesongoppkjøringen har vært god for laget sin del. Hatt gode kamper mot toppseriemotstandere. Hvordan har det vært for deg personlig? Det er jo mye nytt å komme inn til en ny klubb og trene på annerledes måter og få med seg øvelser og få med seg sånn, men jeg synes det har gått egentlig ganske greit. Det har vært fint å komme inn i en ny gruppe og ikke vært noe problemer sånn sett. Og hvor lenge blir du her? Nei, det har jeg ikke peiling på, får du se på. Ja, det er ferdig. Gratulerer med serien og lykke til videre. Takk.